Ja. Siden dere bråker sånn, så må jeg be om ro. Siden jeg tilfeldigvis har fått vertinen helt plutselig dumpende ved siden av meg til bords, så er det opp til meg å takke for maten, og takke for at dere kom, og takke for at det er 17. mai, og takke for 6:30 for våren 1980. Vi kommer tilbake til høsten igjen. Men nå skal heimevernsdagen avslutte med Olav Trygg. Hire hørt om en Olav Trygg. Historia hans er lang som en rygg. Og hun er svart som en bibel, og hun er vond som et år. Men hun er frisk som en fisk som ble fiska i går. Han, Olav Trygg, heima lang i armen, men i fotomann lenger. Det smell så gærent bak. Vi må vite om vi feiler. Det er jo bare et program.